og velkommen til Daniel. Simen, og i dag er det Q&A! Yay! Yay! Så, ja, da starter vi. Jeg skal svare på første spørsmålet. Og det spørsmålet er fra Oliker 0-Lufs. Ja, vet ikke hvordan jeg sier det, men ja. Kan dere spille Minecraft eller Agario i lag? Ja, vi kan jo det. Skal vi det? Ja, vi kan gjøre det. Vi gjør det. Vi må det. Og neste spørsmål, den skal Daniel ta. Det er fra Search Hero, Norsk Gaming, taco eller pizza? Taco. Jeg tar pizza. Det er ikke det samme der, men jeg må ta pizza. Vi liker liksom litt forskjellig, men jeg er i hvert fall veldig glad i pizza. Pizza er det jeg liker best. Det er. Og så neste spørsmål er fra Otto, eller Enebom Otto, eller Otto Enebom. Han lurer på om, er jeg kul? Ja, ja du er kul. Du er dritkul. Kjempekul. Veldig god kul. I Minecraft. Ja, god i eske. Minecraft. God i eske. Embrik 04 spør om vi kan spille litt CSGO. Nei, vi kan, men vi har ikke så veldig lyst. Det har vi ikke. Nei. Vi synes ikke CSGO er så veldig gøy, men hvis dere har absolutt så synssykt lyst, så kan vi gjøre det. Vi kan det, men det er bare hvis dere har synssykt lyst at de skal spille CSGO, vi gjør det. Neste spørsmål er fra Emilsen 908. Han spør, er dere forelsket? Nei, jeg er ikke forelsket i noen akkurat nå, men jeg har vært tidligere. Det har jeg nå vært mindre. Jeg er det nå. Andre er, har dere kjæreste? Nei, jeg har ikke kjæreste. Det har, ikke akkurat nå. Det har jeg ikke. Jeg har hatt kjæreste, det har jeg. Ja. Det er lenge siden da, men ja. Har ikke du sagt til meg? Nei, jeg har ikke det. Nei. Svaret på det, det er nei fra meg. Banan, understrekk king, understrekk inn, understrekk speed, understrekk classy walk. Spør om vi kan spille Roblox. Nå vet jeg ikke akkurat hva Roblox er dessverre, men vi kan sjekke litt og se på det. Neste spørsmål er fra Henrik og Andrea. Hun lurer på, eller han, eller aner ikke. De. Men, ja, de. Hva er de store planene for 2016 på kanalen deres? Ja, de store planene er jo at på stand på SpillExpo. Ja, kanskje. Det er ikke akkurat noe med YouTube-kanalen å gjøre, men vi har ikke planlagt den da, men det blir sikkert noe skikkelig kult. Er det noe du liksom har lyst til at vi skal gjøre? Kommer du på noe? 3000 abonnenter, kanskje? Ja, 3000 abonnenter, det skal vi klare. Hvis dere hjelper oss da, vi må klare 3000. Kanskje vi klarer 1200 før 2016? Kanskje vi klarer det, hvis dere hjelper oss? Det hadde vært sykt hyggelig, og vi hadde vært sykt takknemlige for hvis dere hadde klart å hjelpe oss til 1200 før 2016. Det hadde vært sykt kult. Jeg håper jo det. Og hvis dere spiller Minecraft, husk, jeg har byttet navn ja. Til I'm Dani PvP understrekk. Det er Minecraft-navnet hans. Det må dere huske. Og så er det et spørsmål fra Oskar Brustad. Hva er inspirasjonen til å fortsette med YouTube? Inspirasjonen er jo det at vi synes det er veldig gøy. Det gjør vi. Egentlig, vi prøver å drite i alt det der dritten som vi noen gang får. Så hvis man liksom skal fortsette, så er det liksom ikke lurt å bry seg om det. Akkurat der er vi liksom litt flinke til å ikke bry oss om det. Hvis noen andre liksom får syke kommentarer, eller noen av dere som ser på, så er det bare å drite i det, ikke bry dere noen som helst om det. Hvis dere skal fortsette med YouTube, så hvis dere skal ha YouTube-kanal, så kan dere ikke bry dere om dislikes og slemme ting og sånt. Hvis liksom noe sånt skjer, så er det fordi de som skriver det, har det liksom ikke helt greit hjemme. Så det er derfor liksom de skriver sånne ting. Hvis dere har skrevet en sånn syke kommentar, så anbefaler jeg dere å si unnskyld, eller i hvert fall slette den kommentaren. Det er i hvert fall den første tingen, eller regel nummer én, hvis du skal ha en YouTube-kanal. Det var egentlig det jeg kom på. Er det noe du vil legge til der? Nei, det tror jeg ikke. Er du enig der? Ja. Ja, vi er enige der. Det er i hvert fall svaret på det spørsmålet. Neste spørsmål er av Real Ventox Hive Eske. Han spør, cola eller Sprite? Cola. Jeg tar Sprite. Det er sinnssykt enkelt å velge cola eller Sprite. Jeg liker egentlig begge to, men
jeg liker begge to, ja. Det gjør jeg. Ja, vi har jo sosiale medier, vi har det. Jeg har Instagram. Jeg jo. Jeg har egentlig Snapchat. Jeg hadde Snapchat, men... Snapchat har jeg jo. Jeg kommer ikke inn på Snapchat, for jeg husker ikke passordet eller brukernavne. Så jeg tror jeg må lage en ny Snapchat. Vi skal lage en egen Snapchat etter hvert. Det står at den heter Dan Simen, men vi har ikke noen Snapchat enda som heter Dan Simen. Vi skal lage den som heter Dan Simen. Og så har vi Skype. Skype bruker vi egentlig ganske mye. Jeg har Facebook, men den skal liksom være litt sånn privat. Og Instagramen har jeg egentlig en privat og en Dan Simen. Så det er litt vanskelig liksom bytte hele tiden. Så jeg må, noen ganger er jeg inne på Dan Simen, og noen ganger er jeg inne på den private. Så fotball eller håndball og se på. Jeg er ikke så glad i sport akkurat, men hvis jeg skal se på noe sport, så er det i hvert fall fotball. Nei. Jeg tar håndball, ja. Jeg synes håndball er mye bedre enn fotball. For det, håndball skjer det så mye mer. Det skjer ting hele tiden, liksom. Ja. Fotball er gøyere å se på, da. Det er et spørsmål fra Priv_Austad. Han spør, eller han sier, si at Sondre Buseth suger i Minecraft. Sondre Buseth. Buseth? Sondre Buseth? Sondre Buseth suger i Minecraft. Ferdig med den. Ja, ferdig med den tingen. Det gikk fort. Men håper dere likte denne Q&A-videoen, så da sier vi ha det, så gjerne del med vennene. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Dan Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av sånn. Så. Ha det!